vi trives jo så godt at vi først var begynt i, ja, i 1850-årene østpå. Og siden så har det bare gått slag i slag, så nå er vi et femte generasjon. Even som motivfører. Så det sier jo litt om arbeidsplassen og trivsel her da. Så har jeg kjørt nå i snart 20 år, og hver dag er nesten like spennende, altså du ser noe nytt nesten hver dag. Turen over fjellet på Bergensbanen har nesten noe mytisk over seg. Det er ikke bare den komfortable reisa og den vakre naturen. I svillene og i de stålblanke jernbaneskjenene ligger et minne fra den gangen 100-året var nytt, og den moderne tidas teknikk bare var vidunderlig. Mil jernveg over ville fjellet, der i en sti før hadde gått. Det var et vågestykke uten like her til lands. Året rundt 1870 og inn på 1880-tallet var en glansperiode for norsk jernbanebygging, og i denne perioden ble også sporet mellom Voss og Bergen bygd. Men da forslaget kom om å lage en jernbane tvers over Norge mellom Oslo og Bergen, ble det selvsagt bråk. Om det var teknisk mulig å bygge jernbaner, og om de skyhøye kostnadene, og naturligvis om hvor jernvegen skulle gå. En rekke forslag ble drøftet før den nåværende traseen ble valgt. Den endelige avgjørelsen tok Stortinget i mars 1894. I Bergen ble det folkefest og fakkeltog i 3 dager til ende, og så kunne jobben ta til. Bergensbanen, det var vel det største industriprosjekt og samferdselsprosjekt som kongeriket i Norge helt tatt har satt i gang. Det var 15 000 mann innom anlegget, 2400 mann i arbeid samtidig. Et statsbudsjett, altså 52,5 millioner kroner kostet det å bygge denne jernbanen mellom Oslo og Bergen. Det var et prosjekt helt på grensa av hva som var teknisk mulig, og et slit uten like for det som skulle gjøre jobben. Det var hårdarbeid. Man tjente godt, arbeidet mye, og selvfølgelig var det pokerspill, og ja, det var ikke lov å ta opp sprit opp her, men det man gjorde, man kom opp noen griseskrotter en gang, og inni der så lå det noen flasker brennevin, og det fant man snart ut at hvordan den spriten kom opp. Men det var tøft liv, det var hardt liv, før arbeidsmiljølovens tid. Mange skader og god del som omkom, så det var hårdarbeid. Ja, det var mange som let livet på dette prosjektet. Ja, det var noen av 60 som omkom, og det var selvfølgelig også mange som fikk skader etter å jobbe i tunneller. Her var det da tøft miljø om vinteren, jobbet inne i tunnelen og kom ut i minus 30 grader. Så det var et skikkelig hardt arbeid, og alle fleste tunnelene på Bergensbanen er da båret med hånd. Da. Så ja, det var hardt arbeid, men det var også en god fortjeneste. Det gjorde gode penger de som jobbet her på Bergensbanen. Høsten 1909 var Bergensbanen ferdig. Det er nasjonens stolthet og vårt slektsleds storverk, sa kong Håkon, da han åpna det nye livsbandet mellom øst og vest den 27. november 1909. Det hadde bare gått 14 år siden anleggsstart.
For den unge norske nasjonen var det som å få nytt land lagt til riket. På Finse, der få mennesker 20 år tidligere hadde sett sin fot, vokste fram en vintersportstad som konkurrerte med de fineste turistbyene sør i Europa. Ja, Bergensbanen, det er en turistbane helt fra starten i 1909, og fikk da en voldsom oppblomstring før Første verdenskrig med russere, med engelske, med... Ja, folk kom fra hele verden, og det som var litt spesielt er at når man kom til et arktisk strøk, det var da Nordpol og Sydpol ferdig, og det stedet i verden man kom enklest, det var egentlig opp hit til Finse. Her kom kongehusene fra Europa, her kom sosietetene i Norge, og her kom også den vanlige turist som vil oppleve noe eksklusivt, oppleve snø og is også om sommer. Men fjellet har også et annet andlet. Få jernbanestrekninger i verden går gjennom en så ugjestmild og barsk natur. Og like siden den første vinteren for 90 år siden, har kampen mot snøen mer enn noe preget livet på Bergensbanen. Når det blåser snøstorm borti orkanstyrke, så fyker snøen inn i sporet like fort som man blir ryddet vekk. Vi har opplevd i mai måned full snøstorm på fjellet, der toget har kjørt seg fast. Og selv i juli måned så har jeg opplevd å kjøre i snø, så skinnegangen har vært helt dekket av snø. Jeg kunne ikke se jernbanelinjen i det hele tatt. Det var... En gang jeg kom, med, det var i Østerberg, vi har det vi kaller for fallvind, altså. Og da ble du slengt av gårde tre ganger, så kom du kastet tilbake, for du går jo mot vær og får vind mot deg. Så du blir løftet opp og slengt tilbake, og så må du gå. Vinter for alvor, og sneen har alt føket sammen i meterhøye skavler. Lyntogets passasjerer er ute på en liten luftetur og har sin fulle hyre med å finne tilbake igjen. I krigen, det siste verdenskriget, da var banen stengt i et par uker, og kanskje viljen til å holde banen ikke var så stor også, men det var, under krigen var det lengste. Men i fredstid, det var i 1937, da var banen stengt i 9 døgn mellom Finse og Hallingskeid. På det verste så måtte en spa ut av toget. Ja, da snødde hele togsettet inne, så da måtte man spa en og en vogn. Men passasjerene ble nå evakuert ut av dette et døgn, da, men selve lokomotiv og vognene, de sto her inne på fjellet i en uke. Og da er det eneste som hjelper, det er da to hender og en spade, og spa kubikk for kubikk og få disse togene ut. Nesten ufattelig slitt. Ja, det var i sørlig dag så kan vi kanskje ikke tenke oss at hvordan man jobbet med hånd i makt, men den gangen så var det mange folk her. Det var flere hundre mennesker som bodde her på Finse og jobbet da med å holde Bergensbanen åpen om vinteren. Kampen mot snøen har blitt lettere ettersom åra har gått. Det har nye tunneller og bedre linevalg sitt for. Og også på andre måter har det skjedd mye med Bergensbanen i disse 90 åra. Fra omleggingen til elektrisitet fra damp og diesel på 50-tallet, til bygging av nye traséer og bedre skjenegang som har gjort reiser stadig kortere og snøggere. I disse dager går også debatten om en alternativ jernbaneline mellom Øst- og Vestlandet, litt lengre sør. Men sjefen for Jernbaneverket på Vestlandet mener uansett at Bergensbanen er i en klasse for seg og skal bli enda bedre. Hvis vi ser på Bergensbanen totalt, da, så ser jo jeg for meg 4 spor fra Oslo og til Asker. Så ser jeg Ringeriksbanen er bygget, og det er 2 spor fra Sandvika og til Hønefoss. Så ser jeg en hel del enkeltprosjekter oppe gjennom Hallingdalen. Jeg ser at høyfjellstrekningen er helt ferdig, og jeg ser en helt tipptopp moderne Vossebane med 2 spor gjennom Ulriken. Og så ser jeg jo at vi har foretatt en hel opprustning av stasjoner, sånn at vi har moderne knutepunkt og kan tilby det til passasjerene. Men da ser du nok så langt inn i fremtiden. Ja, nå ser jeg en del år. Og en del milliarder? En del milliarder, mange milliarder.